de velsignelsen over vei, men det siste er det største. La meg nevne kun en av disse, som langt overgår den velsignelse Esau tryglet og bønn talt sin far om. Jeg mener frelsens velsignelse. Den har sin grunn i Jesu Kristi forsoningsverk. Det verk som han fullbratte på Golgata. Det er mulig at du ikke forstår dette nå, men når den hellige ånd overbeviser deg om synd, og du ser at den fører til evig fortapelse, da vil tårene rinne ned over dine kinder, enda mer brennende enn Esaus. Da vil du rope om nåde og barmhjertighet mer heftig enn ham. Det håpløse i et hvert forsøk fra din side, ved egne gjerninger og bodsøvelser, at rense ditt syndbesmittede hjerte vil stå klart for deg, og det blir kun ett spørsmål. Hvorledes skal jeg bli frelst? Guds ord svarer, tro på den Herre Jesus Kristus, så skal du bli salig. I gamle dager spikret man det gjeldsdokument som var betalt til et tre, så folk som dro forbi kunne se at vedkommende var skyldfri. Paulus sier at skyldbrevet mot oss tok Jesus bort i det han naglet etter korset. Tro det. Din gjeld er betalt. Da vil den hellige ånd skape nytt liv i ditt sønderbrutte hjerte og beseile deg som en himmelareving. Da blir du et nytt menneske, gjenfødt, frelst og fri. Men det skjer alene ved troen på lammets blod. Treng inn med Esaus pågåenhet. Du blir ikke bortvist, men vil oppnå frelsens velsignelse og alle de velsignelser der følger i dens spor. Amen.